Tusen takk for det, og tusen takk for anledningen til å komme hit. Jeg skal i løpet av de neste 20 minuttene dra dere gjennom noen resonemanger og noen fakta når det gjelder ubegrunnet variasjon i helsetjenesten. Og da må vi jo først spørre hva menes med ubegrunnet variasjon. Og i denne sammenhengen menes variasjon i forbruk av helsetjenester som ikke skyldes tilsvarende forskjeller i befolkningens sykelighet eller behovet for helsetjenester. Utgangspunktet er John Wenbergs arbeider som begynte i 1973 i USA og som senere er kalt Small Area Variation. Er det interessant å bry seg om å dokumentere og studere forskjeller i helsetjenesteforbruk? Ja, fordi ubegrunnet geografisk variasjon indikerer jo at vår sannsynlighet for å motta en helsetjeneste er avhengig av hvor vi bor, og ikke bare av hvilket behov vi har for tjenesten. Ubegrunnet variasjon kan være tegn på ulik fordeling av et offentlig gode, og altså at målsettingen om nasjonalt likeverd i fordeling av helsetjenester ikke er oppfylt. Det kan være tegn på at befolkningen i noen områder ikke får de helsetjenestene de har behov for, eller et tegn på at befolkningen i andre områder får behandling de faktisk ikke har nytte av. Ubegrunnet variasjon i helsetjenester kan være en konsekvens av manglende medisinskfaglige retningslinjer og forskjeller i utøvelse av medisinsk praksis. Shannon Brownlee er amerikansk forfatter med stor kunnskap om og interesse for helsetjenesten. Hun har skrevet boka Overtreated: Why Too Much Medicine Makes Us Sicker and Poorer. Den ble i 2007 kåret av Time til den beste økonomiske boka det året. Hun har også skrevet flere artikler om risiko for pasientskade selv ved de mest velrenommerte sykehusene. Og hun er redaktør av JAMA-nettverket Less is More. Brownlees budskap er at det å motta behandling ikke alltid er godt for oss. Enhver behandling innebærer jo en risiko for komplikasjoner og skade. Så hvis nytten av behandlingen ikke er overveiende sannsynlig, er det kanskje bedre å la være, eller i alle fall å vente. Og ikke minst er det viktig at pasientene selv gis nødvendig informasjon om utfall og om risiko, og tas med i vurderingen av om en gitt behandling vil være til nytte for akkurat ham eller henne i akkurat den aktuelle situasjonen. Det er grader av variasjon, og variasjon forekommer ikke i like stor grad for alle typer helsetjenester. John Wenberg har i denne sammenhengen delt tjenestene inn i tre kategorier. Når det gjelder tjenester med klar indikasjon og etablert enighet og retningslinjer om god behandling, som for eksempel behandling av akutt hjerteinfarkt, da påvistes det liten geografisk variasjon. Når det gjelder såkalt preferansestyrte tjenester, det vil si tjenester der det for så vidt er enighet om at man skal behandle, men der det finnes valg for både pasienten og doktoren om hvilke metoder og tilnærminger man skal bruke, da vises det større variasjon. Et eksempel på dette kan være planlagte keisersnitt. Størst variasjon påvises for såkalt tilbudsavhengige tjenester, der hvor det faglige grunnlaget er mindre veldokumentert, og hvor forbruket i stor grad styres av tilbud og tilgjengelighet. Og et eksempel på dette er, som Bjørn Inge nevnte, og som dere vil høre mer om senere, meniskoperasjoner. Hvordan formidle et budskap er som sagt en vitenskap i seg selv. Kart har vist seg å være et veldig virkningsfullt og egnet virkemiddel for å fremstille variasjon i tjenesteforbruk. Og videre så har kartet den fordelen at det fremstiller forbruket for en befolkning i et gitt område,
og ikke for pasienter behandlet ved en gitt institusjon. Dermed unngår man diskusjonene om hvorvidt forskjeller i pasientsammensetning mellom sykehus og institusjoner, den såkalte case-mixen, skyldes er forklaring på den påviste variasjonen. Helsetjenesteatlas er ingen norsk oppfinnelse. The Dartmouth Atlas of Healthcare har eksistert i mer enn 20 år og bygger på John Weinbergs opprinnelige studier av geografisk variasjon i forbruk av helsetjenester i USA. Og det britiske helsetjenesteatlaset fra RightCare ble publisert første gang i 2010, deretter årlig, og er nå en del av NHS. Phil da Silva er leder av RightCare i NHS og var på besøk i Tromsø i fjor vår. Han har vært en direkte inspirator for utviklingen av det norske helseatlaset så langt. På oppdrag fra administrerende direktør Lars Vårland i Helse Nord ROF og med gode råd fra RightCare i bagasjen, begynte arbeidet med å utvikle en pilotversjon av et helseatlas ved SKDE i 2014. Det resulterte i et oppdrag fra Helse- og omsorgsdepartementet i 2015 om å utvikle et nasjonalt helseatlas. Oppdraget gikk til Helse Nord ROF og Helse Vest ROF i samarbeid med Helsedirektoratet. Foreløpig er det publisert en versjon, men nye tema er under utarbeidelse. Hva er så gjort? Helseatlas, slik det framstår i dag, dekker 12 av de vanligst utførte dagkirurgiske inngrepene i Norge i perioden 2011-2013. Variasjonen framstilles mellom befolkningene i de ulike helseforetaksområdene, og et helseforetaksområde består av den samling kommuner som utgjør opptaksområdet til det helseforetaket. Opplysningene er hentet fra Norsk pasientregister. Men hvorfor velge akkurat dagkirurgi, eller rettere sagt tjenester som oftest blir utført som dagkirurgi? Dels fordi datagrunnlaget her er ganske entydig, og mer entydig enn på veldig mange andre områder, og dels fordi mange pasienter venter på dagkirurgi, og ventelistene til norske sykehus består av mange pasienter som venter på dagkirurgi. Dette er et bilde av slik den interaktive nettversjonen ser ut. Til venstre er det ulike nedtrekksmenyer for valg av inngrep, for informasjon om helseatlaset, for en full rapport med alle resultater, for faktaark for hvert enkelt inngrep, og med datagrunnlaget for de som ønsker å se det. I midten er selve kartet, inndelt i helseforetaksområder med fargegradering av forbruksnivået. Lys farge betyr lavt forbruk, mørk farge betyr høyt forbruk. Og områdene markeres ettersom man klikker på dem, og da markeres de også i figuren øverst til venstre og tabellen nederst til venstre. Og i tabellen nederst til venstre vises alle helseforetaksområdene med forbruksratene for hvert område, det vil si antall inngrep per 100 000 innbyggere per år i det området, det faktisk utførte antall operasjoner og antall innbyggere i området. Noen vil kanskje mene at dagkirurgi var et litt puslete område å starte med når vi først skulle lage et atlas. Men her ser dere omfanget av det som er gjort. I treårsperioden omfatter disse 12 inngrepene 360 000 operasjoner, som er utført på 300 000 forskjellige personer, og med en beregnet verdi på 3 milliarder kroner. Da er enhetsprisen for 2015 lagt til grunn, og en gjennomsnittlig DRG-vekt på 0,2. Jeg tror ikke det er å ta for mye i. Og hva fant vi? Her er resultatene listet opp, alle de 12 inngrepene, i rekkefølge fra høyest forskjell øverst
til minst variasjon nederst. Det finnes selvfølgelig ingen fasit på hva som for stor eller ubegrunnet variasjon. Her har vi valgt å si at hvis det mer enn to ganger forskjell på et område med den laveste og et område med den høyeste variasjonen, så kaller vi det høy eller ubegrunnet variasjon. Og da det altså slik at hele ni av disse inngrepene kommer i den kategorien. Og meniskoperasjonene ligger øverst med mer enn fire ganger forskjell og mer enn fire ganger høyere forbruk for befolkningen i Møre- og Romsdal-området enn for befolkningen i Stavanger-området. Etterfulgt av henholdsvis skulderkirurgi og hemoroideoperasjoner med nesten fire ganger hver. Og overraskende nok, bare ett inngrep synes å være jevnt fordelt i befolkningen, nemlig lyskebrokkoperasjoner, som ligger helt nederst i den grønne boksen. Her ser dere resultatene for lyskebrokk. Det utføres i overkant av 6000 slike operasjoner per år i Norge. De vannrette søylene viser antall operasjoner per 100.000 innbyggere per år per helseforetaksområde. Og lyseblå indikerer at operasjonen utført i et offentlig sykehus, mørkeblå at den gjort av privat behandler med offentlig finansiering. Dette vel det bildet man ville forvente, nemlig at en helsetjeneste har en jevn geografisk fordeling i befolkningen og uavhengig av pasientens bosted. Uten å spekulere i årsak til lav variasjon, så kan man si om denne tjenesten at den karakterisert av klare retningslinjer og enighet om når man skal operere. Den har ikke spesielt høy faglig prestisje, og den har ingen spesielt gunstige takster knyttet til seg. Her har vi et eksempel på de mer overraskende resultatene. Det altså slik at befolkningen i Møre- og Romsdal-området opereres for slitage i menisken over fire ganger hyppigere enn befolkningen i Stavanger-området, som sagt. Men det ingen kjente forskjeller i forekomst eller sykelighet av meniskslitage mellom de områdene. Det utføres over 13 000 slike operasjoner per år i Norge. Antallet økende, og en økende andel utføres av private behandlere. Samtidig det slik at nytten av dette inngrepet svært omdiskutert, og det finnes ingen nasjonale retningslinjer. Heller ikke dette noe norsk fenomen. Tilsvarende påvist i en dansk studie. Store regionale forskjeller når det gjelder meniskoperasjoner ble påvist også i Danmark mellom 2000 og 2011. Det økende forekomst og økende andel utført av private. Dette står da i nokså grell kontrast til den økende dokumentasjonen på at operasjoner for slitasjeskade på menisk har liten nytte for pasientene. Forfatterne av denne finske studien har vist at placebo, det vil si jukseoperasjoner, virker akkurat like godt eller dårlig som ekte operasjoner. Det var ingen forskjell i resultat mellom de som fikk fjernet deler av en slitt menisk, og de som bare fikk et rør stukket inn og ut av kneet uten at noe ble gjort. Samtidig det også slik at klager til Norsk pasientskadeerstatning på skader og komplikasjoner etter mislykkede meniskoperasjoner svært hyppig. Hva så planene videre for Helseatlas? Vi skal utvikle samarbeidet mellom Helse Nord, Helse Vest og Helsedirektoratet. Vi skal først og fremst lage atlas for nye tema. Vi i gang med et atlas for tjenester til barn. Vi planlager et atlas for kols og eventuelt andre hjertekarsykdommer. Vi ønsker å vise resultater fra de nasjonale kvalitetsregistrene. Og rekken av tema står i kø. Vi skal også inkludere variasjon hva gjelder sosial ulikhet i form av inntekt og utdanning, og venter å finne enda større forskjeller her. Veldig viktig at på alle områder må vi søke samarbeid mellom relevante fagfolk
som kjenner fagfeltet, pasientene og praksisen, og forhåpentligvis også danne et mer permanent faglig nasjonalt nettverk. Hva ønsker vi å oppnå? Resultatene har ingen verdi i seg selv. De får kun verdi gjennom engasjement, diskusjon og endring der det trengs. Vi håper at de medisinsk ansvarlige vil benytte resultatene til faglige diskusjoner om indikasjonsstillinger, god medisinsk praksis, felles anbefalinger og nasjonale retninger for behandling. Og at linjen av sørge-for-ansvarlige vil bruke resultatene i prioriteringsarbeid og tilbudsplanlegging. Hvilken nytte kan så vi som samfunn og befolkning ha av studier av variasjon? Kunsten er å bli enige om et riktig nivå. Alle tror de driver god praksis, alle kan ikke ha rett. Og det vil sjelden ligge på gjennomsnittet. Men om man nå gjennom gode faglige diskusjoner kommer fram til hva som er god praksis og hva som er riktig nivå for en gitt behandling, så kan man ved å endre praksis og avvikle et ressursforbruk med liten nytteverdi for pasientene og omprioritere ressurser til områder med udekket behov. Hvis vi klarer det, er vi nærmere målet om riktig behandling av riktig pasient til riktig tid, om riktig fordeling av tilgjengelige ressurser, og ikke minst om ikke å gjøre unødig skade. Det var det jeg hadde å si. Snart midnattssol over Tromsø. Tusen takk for meg.